For oss som er glad i vintersport, så er vi helt avhengig av kalde vintre også i fremtiden. Da er det også viktig at vi som vintersportarrangører tar klimaendringene på alvor og reduserer utslipp der vi kan redusere utslipp. Det at vi låner og leier framfor å kjøpe nytt. Hvordan transporten av mennesker kan ha en minst mulig miljøpåvirkning. Kortreist og lokal mat er ikke godt bare for kropp og sinn, men det er også bra for klimaregnskapet. Et klimaregnskap er en fullstendig oversikt over alle klimagassutslippene vi har i forbindelse med ski-VM. På avslutningsseremonien så er det tradisjon at neste arrangør av VM får FIS-flagget fra oss. Vi skal også gi dem klimaregnskapet vårt, som gir dem mulighet til å lære av hva vi har gjort, der vi har vært gode, der vi har vært dårlige, sånn at de kan bli enda bedre enn oss.